Ja, jeg heter da Bernt Tandem. Jeg langfjording, nærmere bestemt fra Bognelv. Og jeg vokste opp i Botne, Langfjordbotn, helt til jeg var 17-18 år før jeg flyttet ut derifra. Vi var evakuert under krigen på en øy som heter Tomma, og nærmere bestemt Husby. Og vi kom hjem i våren 46. Og våren i april måned. Og jeg husker jeg hadde sånn sneballkrig med onkelen min, som var 12 år eldre enn meg. Og vi hadde, da vi kom hjem, det var jo ikke den her forsyningstjenesten når det gjelder mat og sånn, det var jo ikke så veldig bra. Men vi levde stort sett av fisk den første sommeren. Før vi da begynte å få, vi hadde jo setpotet med oss fra der vi kom ifra, og fikk sette potet på sommeren, og vi fikk da potet om høsten, så det ble jo litt bedre. Og da fikk vi jo etter hvert, så kom jo forsyningstjenesten til, sånn at vi fikk både mel og andre ting så vi klarte oss, og kaffeerstatning. Og sånn har nå vi vokst opp i Langfjorden, på et lite småbruk med 4 kyr og en del sauer. Og der har jeg gått på folkeskolen. Og i 1950, da hadde vi ligningskontoret i stua hos oss for Talvik kommune. Onkelen min, han ble konstituert som ligningssjef den dagen han fylte 21 år, den 3. januar i 1950. Og ligningskontoret var da i stua hos oss til og med i 53. Det ble flyttet til Talvik. Og etter at jeg ble voksen, så ble det da reise rundt. Jeg var både på Nordbanken, på tråling. Jeg jobbet på fiskebruk i Båtsfjord. Og jeg kom da i 61 kom jeg til Høybuktmoen, og der ble jeg i 5 år. Og i 1965, om sommeren, så reiste jeg til Gaza. Og der var jeg til i 1967 om våren. Og etter det så kom jeg hjem. Jeg utdannet meg som bilmekaniker, og tok også fagbrev som bilmekaniker, og jobbet da på verksted i Alta. Sluttet der, jobbet i Bidjuvagge, i gruvene, og så havnet jeg på Alta gård, og der har jeg vært fra 76 og til jeg gikk av med pensjon i 2001. Og siden har jeg vært pensjonist. Og jeg havnet da i de kommunale rådene. Jeg har sittet i eldrerådet. Jeg har arrangert turer fra Masi til Demninga. Jeg har arrangert turer til Lofoten, ut til Loppa, og skaffet mye midler til det. Og vært med på å bygge en universell tursti opp på Sandfallet, med det lederlinje for svaksynte, med benker og det hele. Og så har jeg da pilgrimsbevis fra Jerusalem. Der var jeg den 13. desember i 1965. Da var vi 9 nordmenn som var på ferietur der. Og da vi var med Dødehavet, vi var i Betlehem, og vi var i Samaria. Vi kan jo nevne litt om skoletida. Vi hadde jo ca. 4 kilometer fra oss til skolen, så vi fikk da en lastebil som kjørte oss på skolen, med sånn hus bak på kassen. Og det var fra Bånes, Kjerringdal, barn, og opp til Byveien, som det heter, i krysset der til Øksfjord og alt det.
Men så var det jo det at ute gjennom fjorden der vi kalte det for Urlandet mellom Kjerringdal og Langfjordbotn, der gikk det en del skred. Så vi var jo veldig spent når det var sånn syndavind, sånn sørlig, eller vi kalte det jo også for landvind, om lastebilen kom tilbake. Og det hendte seg jo det at den kom ikke tilbake. Og de små ungene, de gikk nå over skreden der, og så gikk vi alle sammen i lag til skolen, så vi fikk jo en liten stund der før vi måtte hjem igjen. Og da i den tida var det ikke rare saker når det gjelder brøytebiler. Det var med spissplog, og det var da skalle på skalle, og så var det en 10-12 mann med spade og mokka for å få opp veien. Ellers så vokste jeg jo opp, vi hadde jo et forholdsvis godt miljø, og det var jo mye barn. Unger i Langfjorden, store familier også. Og enkelte folk hadde jo opp i 13 barn i familien. Og Langfjorden hadde jo veldig mange skoleelever, det var jo opp i 90 stykker som gikk der for året. Og det var da i den tiden var det skole i Rivarbukt og Tappluft. Men når veiene ble ferdig, så ble det alt sammen samlet i Langfjordbotn. I Langfjorden, der var jo de fleste kontorene til da, kommunen. Og det var han, Korn Karlstrøm, og en Iversen, det var 2 Karlstrøm som startet opp kommunen. Og da fikk de tak i onkelen min, da han var 18 år, han var kommet hjem fra Trondheim. Og han hadde gått 1 år i handelsskole, han ble da ansatt i kommunen. Og det var jo mange kontor inne i Langfjorden da, fra Talvik kommune. Det var herredskasserer, det var trygdekasse, og det var landbrukskontor. Og i 53, da ble alle kontorene flyttet til Talvik og samlet der. Det var noe liksom det jeg tenkte å fortelle da. Men de fleste folkene som startet opp kommunen etter krigen var fra Langfjordbotn. Det var 2 brødre Karlstrøm og en Iversen, og så da onkelen min som ble ansatt som 18-åring. Og så ble han konstruert som ligningssjef i 50. På 21-årsdagen. Da lå det en rekommandert konvolutt fra ligningsmyndigheten.